Alt var mørkt, og det var ingenting. Så ringte vekkeklokka, jeg slang på meg klærne, pakka sekken, hentet Ørjan og Erik. Vi drar til Himalaya, sa jeg. Den 23. august satte vi oss på flyet. Først til München. Der møtte vi flere deltakere som vi reiste videre med til Delhi. Og så var det en ny flytur, den siste biten til Delhi. Bussen vi skal ha til hotellet. Varmt er det. Første morgen og første ordentlige møte med alle deltakerne på turen. Etter frokost var det å ta ut penger i minnebanken. Her tok vi alle ut en avtalt sum som reiselederne brukte utover turen på å betale driks og drikke. Så bars det ut i deres kaotiske verden. En sightseeing-tur som startet med å vise fram ambassaden. Kjekt å vite dersom behovet skulle være der. India Gate. Et monument til ære for fallende indiske soldater gjennom flere kriger. Denne parken var stor. Tydeligvis et populært utfluktssted for skoleklasser. Barna kom i organiserte rekker og smilte og vinket. Og de var glade og mange high-fives ble gitt. Blide og glade, smilende, det kjennetegner stort sett hele befolkningen, slik jeg opplevde dem på denne turen. Tuk-tuk er et artig fremkomstmiddel. Man skal ha nervene i orden ettersom man overlater livet sitt i gale tuk-tuk-sjåførers hender. Hør støyen, se kaoset og pluss på med 35 klamme varmegrader. Det kunne virke som at spesielt sjåføren på vår tuk-tuk så dette som en kappkjøring mellom de andre gruppa. Går det bra? Her er salg av motorsykler. Her kjører vi på fortauet for å ta igjen. Hallo, Agus! Hallo! For å komme først i køen, så kjører vi på rødt. Klin hakke gæren trafikk. Hva tok det? Hæ? Det er det vi fant av mest gærne trafikk, det. Her er det MC-salg. Legg også merke til at det er flinke elektrikere i India. Det ledningstettet som vi ofte ser, det er ganske imponerende. Hey!
Dagen etter dro vi nordover mot Shimla med tog. En sentralbanestasjon i Delhi kan ikke sammenlignes med sentralbanestasjonen i vår del av verden. Folk satt og lå omkring, og noen dyr her og der, og så videre. Men merkelig nok ble vi fort vant med det. Det er bare sånn det er der. Men det som ikke er like lett å bli vant med, er den grenseløse fattigdommen vi så. Folk bodde i skur nesten på jernbanelinja, og søpla fløyt overalt. Ikke mye kildesortering her. Noen soveglade kompiser benyttet anledningen til å sove der de kunne, mens andre jobbet hardt for føden. 36,5 mil nord for New Delhi ligger Shimla. Et turiststed mange indere selv reiser til. Fra 1912 til 1947 var byen sommerhovedstad i British India. Da flyttet styresmakten sine kontorer fra Delhi og regjerte derfra. Britene likte sikkert klima i Shimla bedre enn i Delhi på denne tiden av året. Det er ganske høyt, over 2000 meter. Og lavt skydekke, kan man trygt si. Her ser vi Indira Gandhi, da. Her er vi i Shimla. Her er det ganske fint. Temperaturen er vel rundt den. Ja, kan tenke meg 19-20 grader nå. Norsk temperatur. Små aper bodde overalt i trærne. De var ikke tamme, så man måtte ikke prøve å klappe dem. Heller ikke smile, da det å vise tenner er å vise aggresjon. Og her er Stell. Ja, så. Spiste mais i går. Endelig kom dagen vi alle hadde ventet på. Syklene ble utlevert, og vi pakket og justerte dem til våre preferanser. Er du fornøyd i dag? Ja. Er du glad for at du skal, begynne å kjøre? Ja, nå er det endelig lørdag. Ja. Du ser litt svett ut i panna, men er du stresset? Nei. Nei da. Ikke se seg helt da. Du har vært på do bare 14 ganger på morgenen. Det er bra. God tur da. Jo takk. Like måte. Takk. Vi delte oss i to grupper, så vi ikke skulle lage mer kaos enn det som allerede var i denne trafikken. To ting var viktig å huske på. Den ene er å tute. Og tute er en regel i India. Her betyr det «her er jeg» og ikke «flytte», som vi er vant til. Det oppfordres med skilt langs veien og på biler at man må tute. «Blow horn» står det på de fleste lastebiler og busser. Det er ikke rart man er ør i huet etter en dag i denne trafikken. Det andre som er ganske viktig er å kjøre på venstre side. Når man kjører forbi noen, gjør man det på høyre side, altså helt motsatt av det vi er vant til. Men det er det å huske på at man skal inn til venstre igjen da. Og helst før svingen. Der ja, takk. Det gikk bra heldigvis. Og jeg kan forsikre om at vi ikke hadde noen ulykker eller farlige situasjoner på turen. I hvert fall ikke ulykker. Ja, nå er det matkø i India. Er det matkø i India? Det var ikke polkø som... Nei, det var ikke polkø. Nei. Det håpet jeg så var, men det var ikke. Nei, sånn er det.
har vi hatt en stopp, og så skal vi kjøre på igjen. Kan det være borti 35-40 grader snart, eller? 34. Ja. Er det godt å kle på seg igjen, da? Hvis det er det. Ja. Ja, min sier 40, den viser litt feil. Stopp her da, det er raset veien der borte, så nå får en gravemaskin der borte, og så fyller den litt med litt mer sand. Så håper vi sikkert at dette varer sent her. Det er busser og lastebiler som skal komme seg gjennom først. Før vi dro til India, hørte vi på nyhetene at det hadde gått mye ras i disse områdene. Ras og ødelagte veier var noe vi skulle se mye av. Men her var det ikke noen geologer som skulle utrede noe først. Det var jo bare én vei, og ingen andre muligheter. Så var det bare å lappe sammen veiene da. Men det ble jo morsomme veier ut av det. Så nå var det noen som fant ut at du skulle lage et, legge et vannrør. Så må vi grave opp. Da blir det stopp. Indere må være et tålmodig folkeslag. Køkjøring og det å vente skjer hele tiden. Etter ca. 17 mil kom vi frem til Sarahan, en liten by som ligger ca. 2300 meter over havet. Her bodde vi på et hotell som het Green Valley. Det var vel den mest spesielle veien inn til et hotell jeg noen gang har kjørt. Hvordan reiselederne har funnet frem til denne plassen, det er jo et godt spørsmål. Ørjan Eriksen. Fra hotellet hadde vi god utsikt utover dalen med skolen rett nedenfor. Så var det middag, øl og skravling om dagens opplevelser. Som de aller fleste andre kvelder på denne turen, så ble det natta ganske tidlig. Lang dag, dagen etter også. Morgen i Sarahan. Etter frokost så ringte det inn til bønnetid. Så er vi her på tempelplassen her i Sarahan. Eller Sarahan, eller hva det heter. Dette er, som dere sikkert vet, det 800 år gamle Bhimakali-tempelet, som er opprinnelig kjent som Bhimadevi-tempelet, dedikert til modergudinnen Durga. Lokalt kjent som Bhimakali.
Her kunne vi også gå fritt inne i selve tempelet og se oss omkring, bare vi tok av oss skoene. Noen valgte å få velsignelse av munkene, slik som Janne gjorde, så da var det i hvert fall han trygg. Men vi kunne ikke være der hele dagen, så det var på tide å komme seg ut på spennende veier igjen. De ser litt molefunkne ut disse her. Ja, hadde jeg vært født som et esel og havnet oppi her, så hadde jeg vel vært molefunkne også, tenker jeg. Herlige, smale veier av forskjellig kvalitet inn under fjellene. Det var nok mange glis i hjelmene blant folk her, tenker jeg. Godt var det også å stoppe på bruene som raget høyt over dalen. Det var frisk og god vind der. Og når man stakk hodet over kanten, kunne man kjenne at det kilte litt i magen. Men det var aldri noe fare. Vi var trygge. Dere ser alle disse flaggene, regner jeg med. Dette er bønneflagg. Kommer tilbake til det litt senere. Så etter hvert dro vi videre innover dalen dere ser foran dere. Ja, da er det bare ned bakken til vår neste overnatting i Sangla denne gangen. Da er det ikke bedre enn å avslutte med litt skikkelig trivelig grusvei uten rekkverk og litt løse steiner her og der.
Ja, da var vi endelig nede. Og Johnny, som har kjørt litt motorsykkel rundt omkring i verden før, som dere ser på jakka, passet på at folk oppførte seg ordentlig. Ellers så, ja, du kan jo tenke deg selv. Ja, da går vi inn i teltet for å se hvordan det ser ut. Glamping, dette her. Veldig bra. Ordentlig senger og greier. Og ikke nok med det. Her er det faktisk skikkelig ordnings. Rent der også. Etter middag så ble det en liten gåtur ned til elva og kjenne litt på frisk luft uten støv. Etter det ble det atter en tidlig kveld. En ny dag og nye opplevelser. God frisk luft er en god start på dagen. Og i dag stresser vi ikke med å komme oss av gårde. På den andre siden av elva er det en liten landsby som vi ville besøke. På veien dit kom vi til en hellig plass der de hadde en viss type geit som de tilba. Hovedgeskjeften i denne landsbyen var dyrking av epler. Disse ble eksportert ut i verden, og vi skal ikke se bort ifra at noen av de også har kommet til Norge, men jeg husker bare ikke navnet på eplesorten. Her er vi inne i sentrum av landsbyen. Og det er ved tempelplassen. Legg merke til utskjæringene. Utrolig smått og detaljert. Og mens vi studerte små detaljer, jobbet de lokale med tvinning av gress, en annen form for hersing, og mye annet hardt arbeid. På vinterstid er denne landsbyen helt avskåret fra annen sivilisasjon, så de måtte arbeide hardt for å være forberedt til en lang vinter. Internett hadde de ikke der, så hvis de ville se på litt smusslitteratur, måtte de gå til tempelet. Der var det noe for enhver smak, rene læreboka for både mennesker og dyr. Men vi kunne jo ikke bli der, så vi kom oss tilbake til leiren og satte kursen mot neste mål, som var Kalpa. Syklene vi kjører er Royal Enfield Himalayan, en 411 kubikker med 24,5 hestekraft. Med andre ord ingen råtass som river skinnet av pølsa. Det er en ensylindret motor som er giret lavt, men den var en arbeidshest som kom seg fram som en traktor dit vi ville ha den. Kan være at derfor lyden minner om en Massey Ferguson noen ganger. Inside my head, I wanna expire and do all the things I said. I don't need the money, doesn't even get you all that far. When the end is the beginning, all you need to do is start.
That's neither here nor there. I'm searching for purpose in this game of musical chairs. Can this circle be a square? Is this truth or is it dead? I denne byen hadde vi en stopp for å få tillatelse til å kjøre videre til Spiti Valley, som vi skal besøke senere. Mange regioner kan man ikke bare besøke uten videre. Er vi på vei oppover til hotellet. Bra stigning opp mot 2900 meter over havet. Dalsidene er dekket med sedertre, furu, valnøtt og aprikostrær og eplehager. Stigningen er ganske bratt, så jeg måtte utligne flere ganger for at ørene ikke skulle bli helt tette. Even if the clouds fill it instead, I don't need your worries. Need your support to take me there. And when this heart is at its deepest, it will rise up in one big flare. Oh, I'm drowning. Inside my head, and I want to expire and do all the things I said. Nå har vi kommet til Kapla. Her er syklet parkert på rekke og rad. Vi er på 2900 meters høyde. Jeg kan vise litt mer av utsikten etterpå. Her er resepsjonen i hotellet. Og så er det opp på en trapp da. Litt bortover der. Og så er det ja, bak den døra der spiste vi lunsj sist da. Veldig fint her. Her har vi en stor plass som sikkert brukes til forskjellige arrangementer. Blant annet å tørke etter klær. Liten rosehage her da. Og det er litt vindkast. Her er noen stoler som gikk. Og her oppe så her er en fin sitteplass. Jeg puster litt. Vi er på 2900 og etter alt. Kjenner det altså. Ja, da trenger vi romløk her nå. Hæ? Den lyden du hører i bakgrunnen, det er en bergenser da. Ja, det var det, ja. Det er han igjen da. Ja. Så, men ellers så har vi det ganske bra. Dette er hotellet.
Her må jeg jo si at vi har flott utsikt. Fjellet foran oss heter Kinner Kailash. Fjellet rager over 6050 meter, og det er et hellig fjell for både hinduer og buddhister. Ny dag og nye opplevelser. Denne dagen startet vi tidlig, før lokalbefolkningen sto opp. Farger er de glade i India, både på hus og klær. Litt kontrast til hjemme, der vi er lite fargerike sånn generelt. Vi kjører langs elva Kab der Sutlej River, som etter hvert blir en del av Spiti River. Skal du ha kaffe? Ja, jeg skal ikke ha kaffe. Jeg vil gjerne ha en kald cola. Det har du ikke. De har Pepsi. Kald Pepsi. Kald Pepsi. Kald Pepsi. Kald Pepsi. Jeg tar kaffe til alle unntatt to stykker. Thank you. Vi stannar vi för kaffe uppe i bergen och vi har Kina på andra sidan berget här. Så hela området är fullt av militärer. Det er en liten stopp ved en politi-checkpoint for å sjekke at vi har tillatelse til å kjøre videre inn i et annet område. Da. Det er greit at vi har reiseledere som fikser alt. Nå har vi nettopp krysset elva Spiti River. Og etter at tillatelsen var godkjent, og vi var klarert til å reise videre, gikk det mot Spiti Valley. Der endret fjelltypen og omgivelsene seg merkbart. Utrolig kult. Da vi passerte elven, så var det stigning så å si hele tiden. Veiene var nydelige å kjøre på. Nylagt asfalt der vi kunne holde grei fart og uten at nyrebeltene trengte å jobbe så hardt. Etter noen mil var det tid for lunsj, og vi kjørte inn i den lille landsbyen Nako, 3600 meter over havet. Nako er en landsby i Himalaya i Nord-India, som ligger nær Indo-Kina-grensen i Trans-Himalaya-regionen i Kinnaur-distriktet i Himachal Pradesh. Fikk dere med det? Legg merke til vakthundene som holder utkikk i hver sin retning.
kommer fram til en landsby. Og vi spiser litt mat medbrakt denne gangen. Det blir bra. Rundt oss så er det ganske goldt. Veldig spesiell natur. Men plutselig så er det litt grann sånn frodig. Frodig dal da. Bebyggelse innover. Nå er vi byen Nakko, 3600 meter høyt. Går vi gatene i Lillelandsbyen? Her bor folk. Høyre. Jeg tror det var venstre. Det var sjanse på at det kommer ut herfra igjen. Her var det jentfolk ut. Vent, ute i fjøs. Ja. Midt i landsbyen var det en liten innsjø. De hadde kalt denne innsjøen for Nakosjøen. Denne linlige sjøen var en idyllisk plass midt i dette landskapet. Her er det tydeligvis badeliv og moro. Etter mat og sightseeing så måtte vi komme oss videre mot dagens reisemål. Passerte flere landsbyer som vi ikke stoppet i. Overalt er det prosjekter som ikke ser ut til å bli ferdig noen gang. Men det er vel bare sånn det er her. Etter hvert kommer frem til Tabo, atter en liten landsby 3280 meter over havet. Her så vi mange barn gå rundt i munkeklær. Noe jeg syntes var litt rart da munker visseligen ikke får barn med hverandre. Men saken er, førstefødte sønn får lov til å utdanne seg og stifte familie. Sønnene som kommer etter havna automatisk i kloster. Men det var en lettelse for familien at klosteret tok over barna slik at de slapp å forsørge dem. Jentene i familien var det om å gjøre for gifta bort. Bønnehjul. En lettvinn måte å be på. Hver og en krukke har et mantra, og man kan legge en lapp oppi med en bønn i disse og snurre på hjulet. Da får man bedt mye på relativt kort tid. Oppe i fjellkanten i denne landsbyen var det mange huler som har vært bebodd. Det kunne nok være at noen av disse også var et hellig sted. Vi
Etter en liten sightseeing og strekk på beina var det klart for middag. Og ikke lenge etter det, så var det kvelden. En ny morgen og myk start. Her som alle andre steder i India er det hunder. De er veldig rolige og holder seg stort sett på avstand når man ikke innbyr til klapping da. Vi ruslet litt i landsbyen og besøkte Thabo Monastery, et kloster som visst nok er over 1000 år gammelt. Men vi kunne jo ikke være her. Vi kjører forbi da. Så er vi ut på veien igjen. Ut av landsbyen og ut i det golde landskapet. Fine veier opp i fjellkanten langs Spiti River. Underveis er når vi kjører i dette landskapet, helt uten noe bebyggelse. Så dukker det opp folk nå og da. Hvor kommer de fra? Og hvor skal de hen? For eksempel, hvem av disse to her har lest de nye bussrutene? Siden den ene går og den andre løper. Midt i ingenmannsland. Ikke vet jeg. Men her svinger vi av veien for å kjøre opp til Dankar, som er den gamle hovedstaden i Spiti. Ny etappe med klatring. Jeg puster det. Tungt. Vi er på 3-9 eller rett underkant av 4000 da. Og ser rett ned. Vi ser her er kanten. Så er det rett her. Så er det rett ned. Etter å ha fått igjen pusten og kommet oss på syklen igjen, bars det videre mot byen Kibber. På veien til Kibber så måtte vi ha en liten stopp langs veien. Litt mat måtte til. Ja, da var det matkø igjen da, gutta. Det er noe guffe. Det er guffe, ja. Da er det bare å komme hit og få lunsj. Det er noe egg. Er det egg? Nei, egg. Folk har samlet seg rundt Willy som skulle dele ut mat. Så her, ja. One, two, two is lazy man. Yeah, and one very busy. Yeah, I'm not lazy.
ser vi gamle hjemme på høyre side. Old age home, BT. Denne landsbyen er verdens høyeste som har strøm. Nå er vi i en landsby som heter Kibber. Nå er vi på 4180 var det. Og det kjennes på pusten, ja. Skal ikke gjøre mye før den blir anpusten. Nå er folk leite etter skygge, ja. Skal vi være og gå litt rundt omkring her. Men vi kunne jo ikke bli her. Så det var å klatre nedover igjen for å komme oss videre til dagens destinasjon, som er Kasa. Men først måtte vi sjekke ut Chicken Bridge, som visst nok skal være verdens høyeste bro over havet. 4037 meter. Fra brua er det 305 lange meter, rett ned i elva. Vel fremme i Kasa. Midt ute på ei slette, litt utenfor selve landsbyen. Fint hotell med ordentlig rom med bad. Det satt vi stor pris på. Noen var mer friske på morgenen og gikk tur mens vi sto og drakk morgenskaffen. Men vi kunne jo ikke være der. Så vi kom oss ut på veien igjen, mot Chandratal denne gangen, hvor vi skulle bo i telt igjen. Det er et fotostopp her midt i dalen, som samtidig er vegbyggen. Ut fra Kasa kjørte vi gjennom flere landsbyer før vi kom til Losar, siste landsby før vi forlater Spitidalen. Her traff vi andre turister som syntes vi var en severdighet der vi kom med alle syklene og var fra Norden. Jeg nevnte disse flaggene. Det er tibetanske bønneflagg man ser mye av i Himalaya-fjellene.
Det står et mantra på disse flaggene. Fargene på flaggene har også bestemte betydninger. Men sånn generelt betyr det at når flaggene vaier i vinden, så sprer bønnene god karma. Så jeg har skaffet meg flagg på sykkelen min for sikkerhets skyld. Ja, nå er vi kommet på toppen av et fjell, eller pass da, som vi kjører. Og nå det er det 4500 og et eller annet. Det er veldig fint her oppe. Der har vi noen skikkelig skarpe fjell. Og temperaturen, den er helt suverent. Det er deilig frisk luft. Ikke for varmt, ikke for galt. Det er norsk temperatur. Jeg kan tenke meg rundt 18 grader, 18-20 grader kanskje. Vi fant oss en rasteplass i steinura. Mat og drikke er viktig i disse høydene for å ikke få høydesyke. Etter hvert kommer vi fram til leiren i Chandratal, som ligger 4140 meter over havet. Etter å ha pakket ut, tok vi en tur litt høyere opp i fjellet og gikk siste biten inn til Månesjøen. Dette er en hellig plass for både hinduer og buddhister. De klarer å ha en felles, hellig sted uten å måtte ta livet av hverandre for det. Her har det også et rikt dyreliv. Det finnes snøleoparder og ørn, og ulver og sauer. Og sauer? Jaggu bra disse folka i Himalaya vet å passe dyra sine. Ingen bortskjemte sauebønder her som får erstatning om ulven får seg en matbeta. Jeg traff en gjeter på turen tilbake. Ikke noe felleskjøpsdress her, nei. Pen i tøyet. Det skal han ha. Etter turen var det klart for middag. Temperaturen sank fort, og varme i storteltet var godt å ha. God morgen fra Chandratal. Teltleien som vi bor på. Nå er det morgen, vi skal snart ha frokost. Det har vært kaldt. Det er rim på bakken og på teltet. Så håper sola kommer snart. En kald morgen. Is på sykler. Frosne hender. Men vi skal nok få varmen i oss snart, tenker jeg. Været er jo helt upåklagelig. Sola venter bare på å komme fram der oppe. Skinner allerede på fjellet. Så er det på'n igjen på morsomme veier den første etappen til første rast. Dagens reisemål er byen Gispa. Running on the board.
Som mange andre steder har veien her bare rast helt ut. Gikk egentlig rett frem, men da er det jo bare å lage en sving og komme innpå igjen litt lenger bort. Så var vi atter en gang fremme, og denne gangen i Gispa. Vi bodde på et lite hotell som heter Palma Lodge, et greit sted å lande på. For å snakke for meg selv var det ikke direkte ubehagelig å tenke på at vi skulle få ligge godt på ordentlige senger, på ordentlig rom, med tilgang til varm dusj. Og etter en dusj var det godt å bare ta en kaffe på terrassen. En kar vifta rundt med litt gladrøyk, og alle smilte og var fornøyde. Så var det hyggelig å bare mingle litt og snakke om turen og opplevelsene, og om den nye dagens etappe. Ny dag og nye opplevelser. I dag går turen videre til Sarsu. Ny natt i telt. 4408 meter over havet. En av de høyeste overnattingene på turen. Flere som kjenner på høyden også. Kaldt er det blitt da. Vi har kledd på oss. Sånn er det. Veistandarden er brått skiftende på disse veiene. Alt fra fin asfalt til det som ikke engang kan betegnes som vei. Men dette er jo noe vi har blitt vant med, og som bare gir turen mer opplevelse og forandring. Men det skal ikke stikkes under en stol at det blir mye likt når man kjører milevis i Himalayas fjell. Men det blir aldri kjedelig. Dagens etappe var ikke så veldig lang, men da benyttet vi anledningen til å kjøre ut på den store sletta rett utenfor campen. Stoppa her. Lek og moro og lange svev tok vi oss også tid til. Litt gøy måtte vi unne oss før vi parkerte syklene for denne gang. Vi ankom leiren ved 14-tiden, så denne dagen var rimelig bedagelig. Men det er ikke uten grunn. Vi skal enda høyere på turen, og det å vende seg til høyden er viktig for å unngå høydesyke. Her bor jeg. Rolig spaserturer,
og jakt etter fine motiver og skravling var det vi fant på denne dagen. Feltkjøkkenet og kokken var på plass og serverte oss middag. Altid hyggelig stemning. Ny dag i Sarsu Adventure Camp. Månen er fortsatt synlig og sola kommer frem. Naturen her er helt rå. Darmender. Han kjørte følgebilen overalt og forsynte oss med mat og drikke på veien. Han og mekanikerne sørget også for å fikse syklene dersom de gikk i stykker. Heldigvis var det bare litt justeringer som trengtes underveis. Men vi kunne ikke bli der hele dagen, så vi kom oss ut på fine veier igjen. Denne gangen mot Sokar. Turens høyeste overnatting på 4500 meter over havet. På disse svingete veiene fantes det snarveier rett opp, slik at vi ikke trengte å kjøre de lange strekkene. Det var jo bare moro med litt offroad. Ulykker hender jo her også, og det kan være katastrofalt. Her en lastebil eller buss som har kjørt av veien. Hadde den trillet enda lenger ut der, så hadde det gått mye verre med de som satt i bilen. Det hadde vel gått helt gærlig, rett og slett. Men turen gikk videre, og vi passerte et pass på 4738 meter over havet. Nakela. Skal vi kjøre en bratt grusvei oppover, i stedet for alle disse svingene, så er den opp der den kalles en snarvei. Da. Men vi må ha god avstand, og så må vi gi full gass på første gir, eller så blir det stopp oppi der. Det er ikke akkurat den sterkeste sykkelen vi kjører. Og så får det passe på toppen når vi kommer, da, så er det jo 5000 meter, så både sykkel og folk kjenner det. Yes, men det er moro. Thank you.
I dag hadde jeg slurva med å lade kameraet mitt. Og et lite stykke før leiren så ble det slutt på strømmen. Men denne filmen blir jo jaggu lang nok allikevel. God morgen fra Tsukar. En landsby 4500 meter oppe i høyden. Og så har vi bodd her i natt. Og det, der ser du vaktbikkja. Ja, det er ikke akkurat fasiliteter som vi er vant til hjemme i Norge. Du ser den grønne dunken på taket der, det er varmtvannet da. Du må bestille varmtvann om morgenen, eller kvelden før, hvis du skal ha litt vann i vaskevannsfatet. Ja, i dag skal vi over et pass på 5300 meter, og vi skal ende opp i en by som heter Le, som er 3400 meter. Og jeg puster og peser. Jeg sliter faktisk litt med høyden. Jeg har gispet etter luft i hele natt og tenkte at nå er det noe gærent med lungene mine og alt mulig. Så det er jo godt å komme til frokost og se de andre like blå i trynet. Ja, ja. Dette var det. På turen så vi mange slike kuppelformede bygninger, og de kalles stupa. Stupa er et eldgammelt opprinnelig indisk gravbygg til oppbevaring av relikvier etter konger og fremstående personer. Noen er mer forseggjorte enn andre, men de er ganske så synlige og i øynefallende der de står. Nå nærmer vi oss byen Le, og trafikken tar seg opp, og vi får kjent litt på kaos igjen etter hvert. Egentlig helt greit. Litt moro med real tuting igjen. Det kan virke som at vi hadde kjørt oss litt bort på veien til hotellet. Men vi kaller det bare å ta en ekstra runde. Man kjører aldri feil med motorsykkel. Kjører bare en annen vei.
Darmender er på plass og vinker oss inn til hotellet som er dagens destinasjon. Det var deilig å komme til. Rett og slett luksus for oss etter forrige stopp. Dagen etter lot vi motorsyklene stå. Vi tok buss i stedet. Vi besøkte et veldig fint kloster igjen. Her er det buddhismen som gjelder, og det er interessant å oppleve dette ordentlig på nært hold. Vi snakket med munker som var hyggelige og imøtekommende, og benyttet anledningen til å be litt igjen. Ja, skal jeg be litt? Nå er vi inne i et munkekloster. Så her er de vi munkene og ber, slår på stortromma og... Her er det bildet av sjefen selv der borte, Dalai. Hva er den? Etterpå var vi frie til å utforske byen Le. Det var et yrende liv her ute på dagen, og det ble besøkt butikker man kunne kjøpe det ene og det andre. Sjal eller skjerf var populært. Mye pruting var på sin plass også. Og det ble vi etter hvert gode til. Ja, da er det ny dag her på det fine hotellet, men vi skal jo dra. Vi har pakket bagasjen over på den pick-upen der. Og så står folk og pakker litt på syklene sine der nede. Og skal vi kjøre til et sted som heter Nubra Valley. Vi får overlate der, før vi kommer tilbake hit i morgen. Utenfor byen så stoppet vi og kledde på oss. Vi skulle nå opp i høyden igjen og passere et pass på 5300 meter over havet, og det var kaldere der oppe. Mye militær aktivitet her. Vi befinner oss i et område ikke langt fra Pakistan, og som mange vet er ikke India og Pakistan bestandig gode venner. Ja, er det kaldt? Her har det frys på bakken, og det er litt snø i lufta. Det kjennes. Det blir ikke lenge her før vi kan ned igjen.
Dette er vel det beste eksempelet på dårlig vei. Her ble det etter hvert full stopp en god stund da veien måtte ryddes etter et ras. Etter en lang dag på slike veier var det godt å komme frem til vår plass i Nubra Valley. Ja, nå sitter vi her ved endestasjonen, og så snakker vi om hva vi har sett for noe i dag. Og da var det jakk-okser. Men det må jo være jakk-kuer også, men Vidar, du har jo en forklaring på dette her. Jeg tror det er kun jakk-okser. Og så befrukter de seg selv. Som? Befrukter seg selv. Befrukter seg selv, ja. Jakk-okse. Ellers hadde de jo kalt det for jakk-ku. Ja. Jakk-ku. Kan du prøve å vise oss hvordan de klarer å befrukte seg selv? Det blir litt i overkant her. Sånn skal vi ikke ha på video, vet du. Nei, det er kanskje ikke helt innenfor. Ikke helt innenfor. Men har det gjennom vært langt nok, til at jeg har fått det? Oi, oi, oi. Nå må vi håpe sensuren her. Ny dag og siste kjøredag på denne turen. I dag skal vi passere verdens høyeste pass for alminnelig ferdsel. Men først skulle vi kjøre gjennom Nubra Valley til vi ikke kom lenger. Vi måtte bruke litt tid på morgenen, for på toppen vi skulle til var det 7 minusgrader på morgenen. På venstre side så er det mot Pakistan, og det berømte fjellet K2 som ligger bak der. Et eller annet sted. Ja, et eller annet sted. Og så på venstre side, så høyre side mener jeg, så er det bak fjellet der, så er det tibetanske høyfjellene. Og bak oss nå, så ligger Himalaya. Så vi har passert på andre siden der da vi nå. Nå står det stopp for check. Polis. Kjører vi bak der nå, så blir kjøredressen vår luftig, kanskje. Jeg vet ikke helt. Har ikke tenkt å prøve. Kardung La, turens høyeste punkt, 5600 meter over havet. Et av turens hovedmål. På grunn av denne ekstreme høyden for oss vanlige folk, var vi ikke her lenger enn en 20 minutters tid. Det var for ikke å bli syke. Nå gjaldt det å komme seg nedover og tilbake til hotellet vårt i Le.
Ja, ja, Kåre, nå er reisen over. Og du hadde jo et følelsesmessig utbrudd i går. Det var litt sterkt for deg at nå reisen var slutt. Ja. Hvordan har det gått? Har du sovet godt i natt? Veldig bra, for det veide jo veldig opp at jeg tenkte på at jeg slapp å se det ene med et par stund. Så det gjør det. Så ja, før klokka sju, interiør om morgenen. Ja, det... Før klokka sju, alt hjelper. Så, men jeg synes det er et veldig godt kameratskap da, så jeg er ikke redd for å skjønne det igjen, for å si det sånn. Nei, det er bra. Jeg kunne starte på 90 i morgen, og så ta 14 år til. Ja vel, og du da? Jeg tror jeg skulle vente en uke. Vente en uke, ja. Og Janne? Jeg har gått omtrent bra også. Jeg bare blir bra for forkylningen, så jeg kan ikke åke 14 år til. Ja. Ok, nei, men da har det vært en bra tur. Jeg må si vi har vært veldig flinke til å stå opp, møte opp. Altså, det har ikke vært noen forsinkelse, tullball og ingenting. Så det er jo... Disiplinert. Disiplinert. Ja, strukturert og disiplinert. Ja. Men vi er jo relativt voksne, da. Ja, det er det. Så var hjemreisedagen kommet. Første etappe var fly fra Le til Delhi. Der fløy vi forbi K2, verdens nest høyeste fjell. Da hadde jeg nesten vært der også. Tilbake i Delhi så dro vi på shoppingcenter og pizzarestaurant. Slutt på indisk mat. Med tårer i øyekroken var det øl og pizza på menyen. Og så kjenner man litt på kontrastene fra fjellene og landsbyen til de rike sverden. Store forskjeller. Før jeg dro tenkte jeg at jeg kanskje ble igjen der oppe i fjellene som en munk og guru etter hvert, men det skjedde ikke. Så jeg klippet skjegget, bytta ut hatten og dro hjem etter hvert. Heisan, nå er det straks avreise. Skal vi først spise middag nå klokka 7 om et kvarterstid. Og så er det avreise til flyplass og diverse. Så mens jeg venter på det, så koser jeg meg med indisk TV. I'm drowning in fire. Even if it's just inside my head, I wanna expire and do all the things I said. I don't need the money, doesn't even get you all that far. When the end is the beginning, all you need to do is start. I'm drowning in fire. Talking in circles, that's neither here nor there. I'm searching for purpose in this game of musical chairs. Can this circle be a square? Is this truth or is it dead? When the old becomes the new, you know you'd come back to the truth. I'm drowning in fire. I'm drowning in fire.
walking for miles. It helps me clear.